er jo en ting vi må snakke om alle sammen, for det Kristoffer. Ja. Du er jo en tullebok og skjentekauk. Det er du. Ja, visst. Du har lurt mange opp gjennom årene. Har du noen gang blitt lurt skikkelig selv? Ja, en gang så ble jeg ganske godt lurt. Ja, var det forrige fredag? Ja, det var forrige fredag. Ja, ja. Ja, det er det jeg trodde. Filmet vi det da det skjedde forrige fredag? Nei, det ble noe misforståelse at vi hadde satt opp kamera i den leiligheten, og så kom du inn og så videre. Vi satt i hvert fall opp et skjult kamera med en blind date. Med teamlederen vår. Ja. Det er greit, du ikke har hals, men du har ikke ryggrad heller. Du vil ikke være med. Du tolte ikke? Nei, jeg gjorde ikke det. Men halsen er borte hele veien ned. Hvorfor tolte du ikke? Det er fordi jeg kjenner Kristoffer veldig godt og vet at hvis man blir utsatt for hans hevn, så er man i kjempetrøbbel. Å, det er så farlig å bli voldtatt av fem store menn. Vi vil ikke snakke mer om det. La oss bare se dette innslaget da. Det er en blind date med Janne Formo, som dere kan få se her. Vi står nå utenfor den romantiske restauranten Spadjol. Ja. Om en time så skjer det noe spesielt, for da kommer Kristoffer Schau for å møte Janne Formo, skuespilleren. De har en blind date. Det ikke Kristoffer vet, er at vi har skjult kamera inne på restauranten. Vi vil at Janne skal ta med Kristoffer hjem, rett og slett sjekke han opp, ta han med hjem. Og der har vi også skjult kamera. Men der er også vi som hopper fram. Hei. Hei. Hallo. Kristoffer, hallo. Du har hørt deg lenge med. Nei, da fikk jeg melding. Oi, oi, oi. Kristoffer har kommet. Klokka helt til tiden. Klokka 10 blank. 5:10. Vi må bestille. Ja. Vi bestiller for skesset etterpå. Ja, for det er litt sånn i... Vi er jo ikke sultne. Ja, kylling, kongereker, ja. Det vet vi. Ja. Men vet vi ikke også... Og poteter, ja, for de har jeg lyst på poteting. Fy faen, blekspøtet er skummelt, altså, å spise det. Nei, jeg er litt sånn, jeg er ikke sånn, jeg er jo fra sammen, men jeg er ikke så god. Ja, det er sykkelsjanger, altså. Ja, men vi må innrømme at vi er litt nervøse, fordi vi aner ikke hvordan han kommer til å reagere. Han er jo en blid og tøysete fyr, men alle har jo en grense. Skål. Skål. Så hyggelig, så tøft du er. Ja, det var fint, det. Men jeg er litt tøff selv også. Ja, ja, ja. Wow! Men det var godt. Ja, det var dritig. Hva skal vi hjem til meg? Sigvein. Kan jeg slumpe deg til desserten nå, så kjenner jeg... Ja, nå skal du være glad for desserten. Du kan aldri vite om du blir mett av det, men... Er det hvertfall? Du kan ikke bli for mett. Hvertfall? Det kan jeg ikke si. Det er overraskelse. Ok, nå er vi sammen med Chris. Gås fra restauranten. Vi er her om et par minutter. To minutter. Det er like før de kommer nå. Vi skal gå hjemme oss nå. Sitte klare og høre på. Det blir et vanskelig spørsmål. Chris, hvis du tidlig også har vært så snill, Chris. Chris, vi er veldig glad i deg, Chris. Du, dette her tåler du. Du har gått der, Chris. Gå litt på LinkedIn selv også. Har du på vei opp trappa? Ta den her. Ja, så er det luxury, ass. Fint. Fy faen, jeg går for det der, da. Nei, du, der må du ikke se. For der er det veldig rostet. Der er det ikke lov å se. Hvis jeg er rostet, så da. Nei. Han holdt på å åpne opp døra der vi sitter, skjønner du. Men han hadde låst med en skruvdrekker, og det visste ikke han. Faen, det er fet også, ass. Jeg var helt rustet, ass. Jeg blir det ikke. Synes du det er litt rart å være hjemme så fort, eller synes du det er fint? Nei, det er super, ass. Og det er bare å fortjene seg alle eplene jeg har kjøpt. Hva faen, er det i dag, det? Ja, ja. Så søt og skramlig det er nok, jo. Det blir pottesurt. Vi har jo blomster, da. Det er mer rolig nå enn jeg var i stedet nesten. Vi har rått oss bort til et eller annet. Det er elendig nå, så jeg begynner å bli sulten. Harald, nå må du ikke drikke mer. Din far er eld! Da må være eld, ass, for eld, så... Men nå må vi kysse. Kysse! Det er kysse! Å, det er kysse! Jeg må jo lage en dessert også. Hvorfor skal du lage dessert? Ja, selvfølgelig skal jeg lage dessert. Jeg er spent, ass. Ser jeg ut som en som kan lage dessert? What are you gonna make? I'm gonna make... Er du kvitt, ass? Nei, du får ikke noe til den.
kjæresten. Mm. Så må jeg få at jeg har lyttet på klokka. Nei! Nei! Ikke være sint, Chris. Nei. Ikke sint på oss, lille som heter Chris. Nei, så veldig sint. Det var litt koselig også, ikke det? Du vet, når hele livet ditt bare plutselig en løgn, det klart det koselig. Det ikke en løgn. Hora ble forelsket deg, Chris. Du, vi må rett og slutte herfra. Dere har vært et fint publikum. Håper dere koser dere gjerne. Takk til Chris, du er dagens helt. Jeg tror ikke det blir noe hevn, tror du det? Jeg tror ikke det blir noe hevn. Kjempebra. Nei, jeg tror ikke det. Det var det strålende publikum. Vi ses i morgen. Det kommer ikke til å skje noe. Vi ses i morgen. Ha det bra. Takk for det.